Mener du selv at du en bedre alpinist enn meg? Nei, det der ikke riktig. Han må ha de på låra, men ikke det. Det ser ikke nøyaktig ut nok. Hæ? Til den på låra. Og så hele håndplaten på den, så når den blir ekstra klam, så registrerer den det. Nei, rolig nå. Blir ikke klam. Anser du deg selv som morsommere enn meg? Nei. Synes du Telenor har god dekning på mobilnettet sitt? Ja. Jeg mye mer redd for å juge om Telenor enn det om det som handler om meg. Du har ingen VM-gull. Er du bitter for at jeg smeltet mitt i stedet for å gi til deg? Nei. På maskinen, jævlig usikker. Sjekker du ofte hashtaggen? Nei. Det er samme hvilken hashtag det for det. Sjekker du noen ganger hashtaggen Aksel? Nei. Skjønner. Mener du selv at du en bedre alpinist enn meg? Ja. Helt sikker på det? Nei. Var det løgn eller? Nei, det var overraskende tydelig. Synes du selv at du kjekkere enn meg? Ja.